Denne oppvaskmaskinen fra Grundy har en svært fleksibel innredning. Den har dessuten plass til 14 kuverter. Maskinen består av en kurv nede og en oppe, akkurat som alle andre oppvaskmaskiner. I tillegg har den også en bestikkskuff øverst, som er svært fleksibel. Du kan nemlig flytte den i nivåer og fra høyre til venstre. Siden den har bestikkskuffen øverst, får du mer plass i underkurven til tallerkener, gryter og andre større ting. Overkurven er høydejusterbar. Det vil si at kurven kan settes høyere opp eller lenger ned, avhengig av hvor du vil lage plass. Justeringen kan utføres også når kurven er fylt. Den har 8 programmer og 5 vasketemperaturer. For eksempel har modellen Quick Wash, et ekspressprogram som vasker på 58 grader, et intensivprogram til det mer gjenstridige søle som vasker på 70 grader, og All-in Wash som vasker med forskjellig trykk og forskjellig temperatur i over- og underkurv. Det betyr at du kan vaske glass og andre skjøre ting i overkurven hvor trykket og temperaturen er lavere. I underkurven vaskes det med høyere trykk og temperatur til de tingene som tåler det, slik at resultatet blir helt rent. Slik kan du altså vaske hele oppvasken i en og samme vask. Det er svært effektivt. Maskinen har sensorstyring som måler hvor skittent vannet er. Hvis vannet er veldig skittent, tilpasser maskinen programmet, så oppvasken blir helt ren. Omvendt forkortes programmet hvis vannet er mindre skittent. Dermed går ikke maskinen lenger enn nødvendig, og bruker ikke unødvendig energi. Du kan likevel være sikker på å få et rent resultat. Du kan velge tilleggsfunksjoner, som ekstra tørt resultat hvis du for eksempel har plastbokser i maskinen som ofte ikke blir helt tørre. Du kan også sikre at maskinen alltid er ren med self-care, som er en maskinrens. Den kommer til i alle hjørner og kanter hvor du ikke kommer til. Er du i tvil om noe, kan du alltid kontakte oss på telefon.